Mumrikur trivist vel öll samallur. Han er som vant røst seg tjaltet nere vid Åarbakkan, og her atlar han seg at vera loika til vetr. Mumi er gauur vid vimmannen Mumrik, og vil fegin vera så nekk samma vi noen som tilber. Mumrikur? Mumrikur? Han er ikke. Jeg holdt han jo glemt at vi skulle komme ut det. Jeg skiljer ikke at han vil bygge for alt samallur. Det kunne jeg godt også med. Skulle du ikke bare fære undan noen? Kunne vi ikke bare boja til morgen? Du lovar i dag. Ja, du vil lova for at vi snorska ditt når leite til kokkom. Nei, det var så avgjørst ikke. Jo, det hevet jo en tjukkebolle, så du skal syrja fria for å åmana sandevene, og jeg kommer vi. Nå, ja. Hei, Hatta var snotte. hver færa til troi. Først øvund i Mumrik. Få det. Det gjør jeg bare. Hva er Mumrik å være? Kanska finna vi okkur som er lika spennande som er som hatturin, du vet. Ja, han er ikke gal. Tvøyte du han ordentlig ånda? Det er vært spett. Han var vanda meg til, minnes du ikke at han skapte meg omtlas kjepelse? Jo, men minnes du ikke skudgen, høytene? Jo, det er jo stort liv. Nu fer jeg finna okkur flott. Mumi, vakna! Snorska ditt nere, nei! Hva er det her? Vi spalte pikk, og så balta jeg nere i meir og lev i hålet. Kom, skunde der! Ja, Kom så, vær ut som det er tre. Skunde der rett med lappan, skunde der! Her er meg, Leivan. Atla du er leitja meg hålet. Jeg slipper opp! Djevst vi er som lustig ikke mer fondjen bursu vi er som gengjen og... han er snart det. Det rett ikke, Mummi. Jeg et ikke bare mer skal si det. Mummi, hjelp meg! Dette kropp nye til henne. Hvor er? Kom ikke benchen, jeg skal holde ut der, kom nå. Syk så fria for nye til sløva patta. Jeg alltid kommer at äta det. Det var stoppe. Det gir det rævetskøyter. Det er bare sjålva. Jobba. Jeg får hjelpe til den land. Hva er du ved, Mumrikur? Skal jeg si den her, Mumi? Så han det? Jeg så hatten er sint langt nydje i ånden. Ola bara. Men jeg er rævlig til det hen. Hva er det til? Kanskje skulle du da ha funnet bedre sted at tvert han borste. Ja, jeg var ytla ekne. Han er fastur og grein i her i. Sørst du han? Ikke så vel. Jeg så ikke vel måttene som du. Men hvor er vattnet så rett? Veist du hva? Jeg halte jeg vattnet man var gante inn i jaten. Man får han borste. Vi er nu verren.
Klarar du det? Ja. Er du han? Ja. Himberjasaft. Ja. Hva skal vi gjøre vi igjen? Vi kunne ikke krekke om ferda skal være. Ikke godt å vite hva gang klubben og igjen. Nu har vi det hvordan hindberjasaft et flere 100 år. Det kan vel være at det bare er i hese ånne at vattnet blir til deilige hindberjasaft. Vi må gjøre noen runder vi honom. Hva bæger? Du tar så mør ut, Mumi. Vakna i natt og så har jeg vekkere. Det er ikke satt. Ha. Du lujer er satten. Alt jo gåk. Jeg vet hva du gjør det. Jeg var eisende vekken. Momrukke kom og tippar for ut. Så er det svast, du er drømt ut av meg. Mange takk. Jeg sa vel at vi får ut i natt. Det gjør det. Og tvatt, da sier du bare for å gjøre det opp. Hva er det i grunn til Mumi-tekst vi? Og tar man kjøs nekvo på seg, Mumi-pappen. Nu helt han akkurat dyr. Og ikke skal løgna nekka pyrre luttler moi. Momrikur! Hei, Nu veit jeg hvor eier hatten. hva er det? Gandakalleren. Kantagalleren? Jeg møtte Hemi og Jane, og han sier han nøylig seg en gandakall. Jeg drømte ena for om en flikkvande gandakall. Og i rei av en svart om pantara. Hesen gandakallen fyrir ut av nottartøy, og hentar dyra kjimsteinar oppi kappan, men jeg halde bare honom dama rubiner. Hvordan er han så mist hatten her? Det må være her i Mumidalen, han er jo leit etter rubiner. Heldig du så han bare vil glemt hatten her? Ja, kanskje. Kanskje vei gandakalleren ikke er at han er mist hatten? Ja, kan være Mumi. Jeg atler meg, hvordan er at gjøre en rønt vi honom? Einar røyn. Gustav. Jeg skal si at det momrikur at hesa meirlevn er det nytta lyte. Ja, det tenkte han flere tøymer å grave seg lengt ned i sanden. Nei, det kunne sagt oss klart i 1 minutt. En minutt? Alvar at oss? Ja, men det går kort i alt å si. Er det nedistande du som? Ja, vi tar som hvordan kjøtt du kan skrive det ned i sanden. Sjå deg en tid halda små butlingar. Mumitrøttel sier at du klarer det på 1 minutt, men tøy trykker vi ikke. Ha, Momrikur sier at det teker flere timer, og han lurte en rett mer. jeg skal vise deg om. Hatta Jack kjøtt. Jeg halte han å grave hålet fra han undan, så i grunden var det badna spil til honom. Til lekne. Så? Jeg kan grave meg ned og hver vil skal jeg se deg om. Jo, er det høskande her? Ja, jeg beint om trastein om tepun. Ha, ser man gjør hver. Kraut ned beint her. Ja, hvor så kom? Det er ikke så tøy. Hæ? Det tok bare 2,5 sekund. Ja, nu er det kringra grava. Ja, det er visst. Jeg setter noe. Jo, vil han ytterlig.
Nå, så de da penka mer å levna, ha? Såst du da? Jeg etter dikken. Elte dokken eisen i nått. Sjølvande. Du har sagt noe da. Det er ikke butter, er ikke sleivatte. Vi at skapa meirleivene til okkur minni hatteslig. Nå, hva skal så være? Det vet jeg ikke enn. Det er først noe sånt, ja. Ja, det er bare vattnet. Hva er så stå senast? Nu har vi satt oss i å leide alle stedene etter honom. Høyka som her nek vattnet. I halte det sanderen som er bliven til vatten. Han meir levan ikke være omskapan nu. Ja, halte jeg. Nå vet jeg. Nå leip jeg ned. I halte ikke han orska så fratt som av litta stein. Skulle vi hjelpe honom? Ja, hjelp jo noen. Gjør vi hemmene. Oi. Hva er det? Vi tømer hatten. Nei, gjør ikke til han. Åh. Jeg tenker så inn. Mumi? Det er ikke pyra. Shh, ikke så hardt. Jeg halte jeg sa Gandahatturin i han. Hva? Det må ha vært han. Så leitar han etter hatten, Josser. Å, Eva, hver er han nu? Tjattlaren. Ligger han vel? Ja, sjåvande. Ongen veit at han er her utan luttna må jo er. Jeg traver. Om vi bor gjennom løtre, vil han kaska til spaghetti. Oi, hatta kan man ikke si å være spaghetti. Mumi, mamma, jeg må fortelle til at Ja, det er. akkurat underligt hender i husen til tikkun. Det mener du vi? At tre vekster i tjattlaren. Det var deilig. Det er ikke hatt det, du mener vi? Og ikke kan si annet enn takk rør vel, ha? Ja, det har du nu gjørst. Jeg vet bare en tråd nere i hatten. I hetta vi det fått hatten bort. Ja, men vi funnet den atter, og så krekker vi den i tjattlaren til tikkun. Oj, vi må se Mumi pappa da Aren og seg er. Kom inn, horen er åpen. Ja, hatt er godt. Vekst og bære, ha? Jeg visste ikke at jeg er så grønne fingrar, ha? Si bare til om du la vattnet til også Anna. Kom inn. Orsaka til eurek ved Mumi pappa.
Vad det var som Mumi mamma? Nu illa våre. Illa var det hos ta. Her henter okkur løyen nere under. Det må være best at du kommer nere hitja og en åsagt Her ein skry I låpen annor vantande. Vær ikkje bensin, det greier. Kom Mumi mamma, skunda deg. Du sier ikke fyrir eller at jeg skriver på seg mannen min på fri. Høyre du? Nu kom jeg vinneren. Mumi mamma, bare takk meg å se. Dette av sonnen av anlokka. Ja! Vi verre gode. Se jeg inn I tjattlaren og her slipper ikke nyer. Så må vi bruke åkning selv og prøvda der av. Hva hett vi Mumi-hus nå? Kom opp til moi, snarka ditt an. Hette stuttligt. Men hva hett, lilla Mui? Jeg har bare gjort en sindre av kreativ hava arbeid. Anlokker har ikke vært så lunge. Du vil ikke ta morgen med. Vi ikke så svartskikter. Nu har jeg blitt brenne og lenka tøyer. Jeg skal lære at jeg vekser inn I Mumi-huset ut klurplant I barstrå. Hikk, Mumi-pape, hikk at disse vokser opp blommen når du kommer. Hvor lukter? Ja! Mumi-pape, hessa frukter utrolig læskelige. Fader ena. Onkel lagt också I hatten. Mumi, hva du, Mumi? Nå skal det da. Mumi, her du. Jeg helt at du varst inne I huset nå. Mamma, pappa, moi. Det slipper ikke ut. Vi må pære øksen. Det kan vi ikke. Alle øksene I tjattlaren, her slipper vi ikke inn. Så skundi jeg meg å renne til hjelp. Det nøydest ikke. Du Gandahatturin? Ja, det det. Og jeg så ikke det var funnet hatten, Jamar. Ja, han lå opp I fjallatinten. Takk for. Jeg så ikke at jeg og finner merklo. Men nu skal treje bort. Nej, vi har bara klipper av det här. Ja! Häsen hatturin dora sindur akvarium Gandahattur. Ja, orsaka all strøye. Det gjør ikke. Vi bare så klær for at vi var og bjerga. Det må være tekjen at jeg miste hatten just I Mumidalen. Det skulle ikke bare så av at fruan hever nekra ekvilja stora rubiner. Jeg har bare hentet han. Jeg fikk han fra min kære mann. Kan jeg slippe så Jan? Han sera vekkur. Men ikke tann I løyde etter. I løyde etter kongarubinen. Kongarubinen? Ja, jeg har løyde etter 300 år. Jeg har løyde alle stedene, men det var holdt avgjørlig å finne han. Om vi finner han kjent vi et størst bål. Sera beina samt av den frua. Vi må hittast atter. Det var en fytte med. Kom nu alt så mot. Nu får vi ta sauna brenne. Vi kommer! Ups, hej!
ein. Og glad var mamman at hatteren til Gandahatturin får ur Mumidalen. Men Mumi, han glemte ongan tog til fraløk og himbergesaften.